people. I did it. Jeg kjørte T-krok alene. Forrige uke var første gang jeg prøvde bakken her, og da var jeg med Anne-Meli. I dag jeg alene, så da måtte jeg klare T-kroken alene. Og jeg tror ikke dere skjønner hvor mye jeg faktisk har grua meg siden i går til den T-kroken alene. Slet nesten på å sovne fordi jeg skjønte at jeg må ta T-kroken alene i dag. Jeg mistet nettopp mobiltelefonen fordi jeg drev og lagde en reel til ShapeUp. Så jeg måtte Challenge hoppe. Challenge er å gå utenfor komfortsonen din. Fail! Jeg mistet mobilen. Da er det GoPro-cam. Ok. Må jeg gå herfra da? Da er det walk of shame på siden her. Ja, ja. Jeg er ute av komfortsonen nå. Det skal jeg love dere. Walk of fame. En del av å lære snowboard er jo ikke bare kjøringen nedover. Det er jo alt annet. Det er T-krok, det er stolheis, det er for å flytte seg bortover på en fot og sparke fra og klare å bremse med en fot. Skal jeg leve snowboard-livet, så må jeg bli god i det også. For meg så handler det nesten ikke om å bli god i det engang. Det handler om å bli decent nok til å ikke grue meg så mye som jeg har gjort i dag til å komme hit på grunn av den T-kroken. Jeg så forresten YouTube-videoer i går kveld på How to Ride a T-bar. Ja, solgt for å ha klart det. Jeg prøvde T-krok for første gang i påsken i fjor i Hemsedal alene. Og da brukte jeg 3 forsøk på trynet foran alle sammen i påskeferien. Hvis jeg vil ha et gøy snowboard-liv, så må jeg bare lære meg det der og takle det. Og da er det øving. Jeg føler meg egentlig litt sosial i dag, så jeg kjenner jeg er litt kjedelig her alene nå, men i det minste så kan jeg sjekke av å ha klart 2 av T-krokene her, og så skal jeg ta en til som er enda brattere, så kan jeg sjekke av den nå, så jeg bare facing my fear. Apropos facing fear, jeg fikk den tilbakemeldingen her på Instagram i går, og så valgte jeg å kjøre en hel story rundt nettopp dette temaet med å tørre å komme ut av hamsterhjulet. Og kort sagt så vil jeg si at det handler om å tørre å gå utenfor komfortsona. Og som jeg skrev på story, så handler det i stor grad om å visualisere hva man vil. Og så tenke, hva kan jeg gjøre i dag for å jobbe mot den personen jeg ser. Om det er små ting som trene, spise sunt, være snill med deg selv. Eller om det er store dealbreakers som å slå opp med kjæresten, si opp jobben, slutte på studiet, ta T-krok alene, så er det verdt det. What game would we be playing if there were no demons? Battle scars. Oh my goodness. Altså, gjett om jeg kommer til å sitte her og tegne i sommer, da. Upgrade av utelounsjen. Jeg kjenner meg egentlig litt sliten i dag. Det er deilig å være i bakken, men jeg bare kjente jeg hadde litt mer sånn yin energy. Det var egentlig veldig deilig å komme hjem. Sette meg her i solveggen. Nå skal jeg egentlig bare coolen, chille resten av dagen, og så skal jeg jo løpe 16 kilometer i morgen. In a row. Det gleder jeg meg til. Det er med et litt fint vær, så trenger jeg egentlig bare å lade opp i dag til å bli klar til det. Snakkes i morgen. I dag er jo å løpe 16 kilometer. Det er på tide å kjøre en ordentlig langkjøring. Jeg pleide å splitte kilometerne opp i løpet av uka, men denne gangen tenkte jeg skal løpe alle kilometerne mine på en dag. Rett og slett fordi kroppen trenger å bli vant til å løpe langt. Så nå med opptrappingen jeg har hatt de siste ukene, så føler jeg at nå er jeg good to go. Målet er jo å ligge i zone 1, 2 og 3. Altså et snakketempo, kan man også kalle det. Jeg har funnet en podcast-episode som jeg vil høre på, så jeg tenkte egentlig å høre på podcastmusikk. I don't know.
Så det som kan bli utfordrende på den løpeturen her er... Jeg gjør et samarbeid med Skuno, så jeg skal filme en oppskrift til det, og da trenger jeg en vannmelon. Og jeg tenkte å filme det i dag, så på løpeturen. Så jeg tenkte sånn, når jeg først er 6-7 kilometer hjemmefra, så bare stikker jeg innom butikken. Så jeg skal ta meg en sekk, og så skal jeg på butikken og handle. Og alle ting så skal jeg ha meg en vannmelon i sekken. Så jeg skal løpe med en vannmelon. Nei, jeg tenkte også å kjøpe litt grillmat. Jeg har lyst til å grille, aka åpne utelounsjen etterpå. Steke noe grillmat, og det er meldt skikkelig fint vær i dag. Og så er det meldt skyer de neste dagene, så jeg tenkte å lage en skikkelig fin sommerdag. Det kan bli spennende om jeg klarer å få plass til alt jeg skal ha med i sekken. Og de ekstra kiloene blir på vei hjem da, med å bære den sekken. Jeg lagde forresten nye energiballer, kuler. Og det her er faktisk med lakrissmak. 15 dadler, lakrispulver, en spiseskje lønnesirup, pakket cashewnøtter, litt havregryn, litt salt. Og noen av de har jeg rullet inn i lakrispulver. Den har jeg rullet inn i sjokolade, because... Why not? Var det en god idé med sjokoladepulver rundt en lakrisskule? Ja. Jeg smaker egentlig ingenting av det sjokopulveret. Men digg med lakriss. Kaldt i dag, så jeg tar på ull under. Ull under tøy. Bøff. La oss skrive om musikken. There you go! Nei! Tights. Er det mulig? Dette er andre tightsen fra Sporty & Rich, som jeg har hull i. De tightsene der er not made for i livet. Det går hull i de med en gang. Å nei. Battle scars før jeg begynte å løpe. Mulig, tenk at jeg fikk det på film. Jeg skal bare ut med søpla, og så sklir jeg. Ok, det er glatt i dag. Da vet jeg det. Oh my goodness. Ja, ja. Det er skikkelig. Battle scar nummer to denne vloggen. Hardcore living. Ok, så noe som er digg med den nye Garmin-klokka er at jeg har fylt inn på mine intensitetssoner utifra min makspuls. Det ser som et speedometer, som det er når du kjører en racecar or a Lamborghini. Så jeg slipper å lese tallene, jeg kan bare følge med på dette speedometeret her for å sjekke at jeg ligger i riktig intensitetssone. Den løpturen jeg løper nå, den har aldri løpt før. Jeg har funnet den på Google Maps, og det skal være ca. 16 kilometer. Kosetur med podcast-tempo, men jeg er spent på hvordan det blir, fordi det er lenge siden jeg har løpt 16 kilometer. Jeg har hatt en periode hvor jeg har løpt noen 15 kilometer, så det blir spennende å se hvordan jeg takler i dag. Spesielt med vannmelonen på ryggen. Halvparten av runden på veien. Kose meg i zone 1. Tenker nesten ikke over at jeg løper. Hører på podcast. Deilig start på dagen. Chilleren i zone 1 og 2, bikka 5 kilometer. Er det kødd? Skal jeg opp der? Det er sikkert 40% stigning, eller? Du ser, altså det er denne vinkelen, det er 45% stigning. Men, ok, jeg sjekker maps. Where am I going? Nei. Fuck me. Jeg skal ikke opp 45% stigning i dag. Jeg skal ned der, venstre, holde venstre, hele veien, ok. Ok, ikke i dag 45% stigning. We're going this way. Man, what the fuck? Nei. Ok, så jeg slipper ikke unna 45% stigning. Ah, eller skal jeg opp der? Skal der.
right or left. Okay. Okay, jeg tror da. Jeg skal ikke opp. Se på det her. Jeg går bade her når isen smelter. Og der runder mila. 1 time og 7 minutter. Rolig, deilig tempo. Så nå skal jeg innom butikken. Der rett ned her. Se hvordan det blir å få en vannmelon med på turen. Jeg stopper klokka ved lyktestolpen her. Så bare tusler jeg ned til butikken. Sånn at jeg kan fortsette runden min. Der, ettersom neste gang jeg løper denne, så skal jeg ikke innom butikken, eller må godt hende jeg skal innom butikken da. Det blir sikkert min nye greie å løpe denne runden her og stikke innom butikken. Håper ikke jeg skal ha med vannmelon hver gang. Hva skjer hvis jeg ikke får plass i alt? Jeg kan umulig være innenfor, løpe med sitronmelissa, så den stikker ut. Det stikker ut sitronmelisse av sekken min. What the fuck? Blåbær i lomma, sitronmelisse baki. Skal vi se. Jeg tipper... Hvor mange kilo har den her da? Jeg tipper den er 7,5 kilo kanskje. Nå drikker jeg den her, jeg går til stolpa mi og fortsetter turen 6 kilometer igjen. Ok, beina kjennes tunge allerede. Sikkert fordi jeg har hatt en pause nå med å gå i butikken. Og fordi jeg har noen ekstra kilo på ryggen. Og sitronmelissa. Hvordan går det med dere baki der? De ser helt døde ut i skyggen. Jeg synes det er sitronmelissa. Den bare ser mer og mer døde ut. Og jeg ser så snegle. Ok, det her er noe helt annet enn første mila. Det går sakte sikkert fremover. Og hvert eneste steg kjennes ganske tungt. Og så er det bare... Asfalt også, så hvert steg kjennes som en belastning på kroppen. Kjenner det i hofta, rumpa, musklerne er skitne. 11 i pace, det er gåtempo liksom. Men nå er de oppover og kyler på ryggen. Skal jeg se om jeg klarer å holde pacen oppe og gå fort. Om det lønner seg å gå fort. Jeg tror at hvis man kortet et punkt, er man ser at det går fortere å gå enn å jogge, så kan man jo vurdere å switche til å gå. Ok, skal vi nå småløpe. Rett i zona. Da er det bare roende farten. Ok, jeg kom nettopp inn, og jeg lover, jeg har ikke sjekket om sitronmelissa lever. Er det kødd? It's alive! Oh my god! Suksess! Jeg tror kanskje den veier for mye for vekta. Ja, ikke sant? Error! Unpacking! Amazing! Ok, jeg gleder meg. Jeg skal vise dere hvorfor jeg har kjøpt sitronmelisse og vannmelon veldig straks. Blåbærne lever. Banan. Alt lever! Hallelujah! Så jeg stoppet løpturen akkurat på 16 kilometer, fordi jeg kjente at pusten min hadde veldig greit under løpturen. Men fy søren, som det brant i muskler, og jeg kjente det i leddene mine, og som dere vet, er mitt number one goal med hele løpreisen og hele Lofoten Sky Race, er å holde meg skadefri. Og det å bare kjøre på med 16 kilometer nå, det er litt på kanten, men jeg har hatt en rolig opptrapping, som dere ser her. Så jeg tenkte at det var på tide å teste en ordentlig langkjøring. Og den ble mye tyngre enn jeg trodde. Jeg er veldig glad for at jeg ikke visste hva det var jeg skulle gjennom da jeg var ferdig på butikken. Jeg ga meg på 16 blank, som var planlagt. Og så ble det litt under planlagte høydemeter. Men jeg løp flere høydemeter enn jeg skulle forrige uke, så I'll take it. Nå kommer de bena her til å trenge recovery like a pro. Det er tirsdag i dag. Jeg skal ikke løpe noe mer denne uka. Men jeg skal trene styrke. Men jeg skal i hvert fall gi beina mine fri noen dager nå. Så jeg kommer til å trene overkropp opp i morgen, og bena må bare i hvert fall få seg 2 dager fri nå. Men nå skal jeg vise dere hva jeg skal med den her, og dere kan glede dere, fordi jeg synes det er utrolig kult. Jeg så det på nettet, og nå skal jeg gjøre det selv. Og det er akkurat det som frister etter 16 kilometer, nesten 2 timer løptur ut i sola. Jeg føler jeg har vært på sånn lang skitur eller noe, det er det det føles ut som. Kroppen min er helt
Åh, ja. Ok. Ja, buksene er halvveis nede, men... Ok, så... Gårdsdagens, dagens... Det her er jo fair enough, jeg trinnet på snowboard, men det her fortjener ikke å få battlescore for å gå ut med søppelen. Are you ready? Jeg presenterer... Vannmelonpizza. Loungen. Heia! Nå er det... Nå er det noen dager senere. Det er fredag. Jeg har nettopp tatt isdusj og spist overnight oats. Og nå skal jeg gå ned til byen og møte Emma og Sjæren Valevian. De som vet, de vet. Valeskitsjen. Vi har fått spørsmål om rutiner på trening og mat mens vi er på reise. Og det skal vi selvfølgelig dele. Ja, vi trener omtrent hver dag. Men jeg har ikke inkludert det i en eneste vlogg, så jeg setter i gang med frokost. Ja, dagens frokost er berry... Hvordan sier man det? Jeg er ikke så god. Berry crunch. Takk. Choco. Ja, det er kokosmelk. Hello everyone, welcome to Hell's Kitchen. I'm going to show you how to make post-workout meals to get, like, you know, all the gains you need to be healthy, strong woman, get the best out of your workouts. We have got eggs, kiwis, coconut. Oi, den var ikke så verst. Emma bor hos meg i helgen, og vi fant ut at det er NM i vindtunnel etterpå, så vi skal stikke og se på det, så det blir gøy med litt liv. A few moments later. Utelounge! Yes, bare ingen sol, altså. Vi har det på bestilling til. Det er det etter stengtid, faktisk. Vi har det på bestilling til i morgen. Pizza og Exit, neste episode av Exit. Yes. Yes. Meanwhile. At the Krusty Krab. It's morning time, and we're in Sri Lanka right now. Squirrel. You ready for elephant gathering? Let me hear weho elephant gathering! DIY sweet waffle med Helena Vian. Jeg trodde jeg lagde min egen. Den ser jo ikke like bra ut. Jeg føler den som hundre. Motsatt, jeg tok alle sånne krydder, og bildet var ikke så fint engang. Nei, det var ikke så fint bildet. Men det du har gjort feil her, er at kremen synes ikke. Så den har liksom dynket, så kremen har bare dødd ut, så den har mistet piffen og... Ja, det, liksom ligger, den svar liksom ikke så... Ja. Ja. Den smaker sikkert like godt. Jeg håper det.